sikkerhetsforanstaltningen er gjort. Ja, for jeg må si jeg er meget spent på å møte denne gjest Bårdsen personlig. Når går i enes neste inspeksjonsrunde? Klokken 5, herre politimester. Ja, det er godt. Farvel. Denne her politimester, ja. Som nettopp er nøye eftersett og reparert. Her er han, herre politimester. Ja. Velkommen, herre politimester. Takk. Jaså, så du er altså gjest på oss. Til tjeneste, herre politimester. Ja. Du satt kanskje og grublet på hvordan du skulle rømme? Nei, jeg satt og tenkte på skriftens ord hvor det står: det er vanskeligere for en rik mann å komme inn i himmelens rike enn for en kamel å komme gjennom et nåløye. Nå ja, og hva så? Så tenkte jeg videre at om arrestforvareren var den rike mann, og jeg var kamelen, så ville det allikevel være lettere for ham å komme inn i himmelen enn for meg å rømme her. Ja, der får jeg det tvilsomme min salighet. Fan! Forlåt, herr politimester, men det er en meget verdifull dåse som jeg setter uhyre pris. Jaha, jeg ser det er en meget god dåse. Nå, men ellers er altså alt i orden. Jeg skulle være omtrent i den standen. Jo, det tror jeg nok. Det er så kilen. Stå stille, Vim! Stå stille, sier jeg! Din svinehund! Ja, da, vær på ferde. Han har bøyet livhjerne. Nå, du er nok en rolig krabatt, Jesporsen. Men jeg forstår ikke hva dette skal tjene til, for ut kan du jo ikke komme. Stol ikke på det her, politimester. Får han først blås på låsene? Blås på låsene? Han har solgt seg til den onde selv. Arrestforvareren har syslet så lenge med låser, han tror han er en lås selv. Bok deg, du! Nå skal jeg hente de 8 bismerspund jern jeg. Dem skal du ikke få bukt med. Jaha, dette er din egen feil, Jesporsen. Takk for visiten, herr politimester. Velkommen igjen. Det her er rust. Skjønner ikke det at under det kan det skjules en renn i doven der? Kom inn. Jeg forstår kanskje. Gå. Nei, kom bare inn. Nå, noen er kundevillig. Ja, selvfølgelig. Vær så god, ta plass. Og jeg er så lykkelig, se. Min egen datter. Men jeg har ikke sagt henne hvor jeg er gjempengene. Nei, visst, nei. Men et riktig originalsted er det vel hvor selv det minste barn kan finne. Jeg har gravet pengene ned. Er det hulen der vi bor? I kjelleren. Nei. Og jeg har utslettet et verdspor. Og så har jeg plassert en ton øltønne. Nei, det var ikke dårlig funnet ut. Der tror jeg de vil ligge sikker selv for Jesporsen. Meget listig, jeg tror. Ja, denne personen skal for øvrig iføres disse smykker. Og når det er gjort, så vil jeg gjøre min tilkomne, min offer. Ja, dessverre, jeg må ut i byen først i embedsmedfør, men vil jeg komme klokken 9? Den så skal jeg være velkommen. Ja, mange takk. Mange takk, herre Tolle. På gjensyn, herre Tolle. På gjensyn, herre Vesterbarn.
Kom inn. Bring disse til gjestbåsens celle. Han må være djevelen selv. Du ser ut som en russisk safina. Ja, dette hadde ikke ventet deg, herre. Ja, hvorleis kom du deg ut da? Ja, vi hørte de hadde sittet i tinghuset. Var ikke det sant, eller? Jeg har suttet på tinghuset, men jeg blåste på låsene. Hokus pokus, miliokus. Det hør på han. Ja, denne gangen hadde vi surft deg av. Den rukner ikke som hengjør skal, vet du. Hvordan har du det, herre? Ja, bra. Har du mat, Martin? Om jeg har mat. Du, Skreppa, har du fått en? En guttunge kom med den. Fint. Nei, det var hyggelig å være her. Og en for oss å se deg igjen nå. Nei, da han $5 for omaken deg. Du er en prima finansminister, Edvard far. Lek opp med det beste du har. Ja, vi har nettopp fått ny forsøgning, som du ser. Arrestforvaren bør med riktig opp på middag, men halv dit og vent til middagen var ferdig. Kontanter får ikke denne gangen, Karl. Jeg får bruk for pengene selv i den nærmeste fremtid. Ja, ja, det vet du best. Men du får gjøre om dette her i klingende mynt. Og del det utover det du synes det passer. Nei, du er i sannhet en folkets velgjøre. Ja, ja, det er mange en som du har hjulpet ut av nøden. Heller ikke noe nød selv, heller ikke. Du! Finn tak i kanonhatten min, jeg skal ut og skyte gullfugler. Nei, det må du nok vente med. Det er alt for fornøy. I morgen er fuglen fløyet, og det er for sent. Ja, men hele byen er på jakt. Ja, ja. Og langt ifra det slettes ikke så store. Det kan jeg være nede for sånn politi vi har. Sitte klare til å holde på han i døgnet. Han er pigen jo knoppen han har. Det vet jeg faktisk, jeg skal komme og skal bestelle karen der. Du må ikke lov å få mer, Bianca. Han kom nok ikke til å nøye seg varme en kjøss og en klapp og en soppe. Se på det der. Han er så for mer om alt for gikk jeg ikke. Yes, boy.